Landsmøte. Tusen takk til Ola og til gruppa som har laget dette flotte dokumentet. Vi skal bruke det aktivt i valgkamp. Ordfører i fiskerikommune på Mørekysten, og jeg er da leder i fiskeripolitisk utvalg i Møre og Romsdal. Jeg skal begynne til ungdommen. I dag er det en ordning som heter rekrutteringskvote, så er mest å sammenligne med lotto. Det er for dårlig, det fungerer ikke. For at vi skal ha aktiv ungdom som vil inn i næringen, så må vi sørge for en solid finansiering som ligger i bunnen, for de som vil satse og inn i næringen. Uten god rekruttering så vil vi ikke ha bærekraft og den utviklingen denne næringen fortjener. Jeg har jo en problemstilling som jeg vil belyse litt. Så er man det har vi fått på plass i vårt program. Dette med å få tilbake fiskerirettleier, i stedet for at i dag er det i praksis meglere, så er fiskerirettleier. Sånn skal vi ikke ha det. Og ungdommen møter en jungel. Jeg har jo sett perma på perma på perma blant våre ungdommer som har satsa. Så i stedet for å gå til det offentlige og få hjelp når de skal i gang og komme seg inn i næringen, så møter jeg denne her en flom av juridiske dokumenter og fremmede ord, så ja. Så ungdom, stå på. Så jeg har funnet med et sitat. På fylkesårsmøtet i Møre og Romsdal Senterparti så var jeg innom senterpartipolitikeren i Roma, Gaius Petronius. Han kan jo godt lese sitater fra, han var en smarting, og hadde naturligvis vært senterpartimedlem han levde i dag. I England, derimot, for sånn rundt 500 år siden, så hadde en herremann som het Sir Francis Bacon. Han bør med ei sånn postmortem gi litt Senterparti-medlemskap, for han sa som følger: det er med penger som med møkk. De gjør bare nytte for seg når de blir spredd. For det leder meg inn på kvotesystemet, og måten vi har innrettet oss på, det skal være spredd til nytte for hele landet. For de store båtene, for de små. For vi må, og det er basisen og grunnlaget for at Senterpartiet sier nei til ressursbeskatning på villfisk.